Mitt navn er Stein Otterbord, jeg er 19 år gammel og spiller guard. Før har jeg følt at jeg har hatt så mange gode spillere på laget, så jeg har ikke gjort noe. Mens nå gjør jeg mer ting. Jeg angriper kurven mer og skyter mer og sånt. I forhold til det jeg gjorde før, for da sentret jeg nesten bare. Når jeg skyter, så treffer jeg av og til, og da er det mye gøyere å spille når du treffer. Det er bare det jeg har gjort, så det folk har sagt jeg skal gjøre lenge, så endelig har jeg gjort det, og da har det funket. Gøy.